Ja, Maciek, du vil ta praten. Hva har du på hjertet? Hva vil du si? Jeg vil gjerne ta opp noe I plenum, og det en sak jeg leste på nrk.no I går om deepfake. Deepfake, det da at jeg kan på et eller annet vis få stemme til Emil, for eksempel. Ja. Og så kan ringe jeg foreldrene dine og spørre om at de kan overføre alle pengene sine til meg. Da får du nei. Og jeg synes bare egentlig svindel da. Svindel synes jeg. Ja, ja. Jeg synes jeg har pratet litt om det. Ja, den saken. Det en ny svindelmetode? Ja, det en ny svindelmetode hvor altså det går vel egentlig på du kan gjøre så mye med det greiene her da, men det jo at jeg kan stjele stemmen til Donald Trump da. Og så kan jeg manipulere han til å si hva jeg vil. Få høre. Nei, det ikke så godt. Jo, gjør det. Hvordan gjør han prate? Du kan være en rass, så ja, bare, funker det. Ja. Få høre mer. Jeg har ikke noe. I don't have anything. Det helt likt. I don't. Ja, der du nærmere. I am your father. Ja. Men spørsmålet mitt til dere altså, hadde dere gått på det? For i den saken så liksom masse folk som jævlig bekymret for denne nye metoden, da, at dette her svindlerne har bare gått til nye høyder med hvor profesjonelt det har blitt, da. Men det jo fortsatt et indisk telefonnummer som ringer og later som de mor I, liksom. Ja. Så jeg bare lurer på hvor jævlig effektivt kan det være? Eneste forskjell at du må ta stemme til en familiemedlem. Ja. Så si du hadde ringt meg, jeg ringer deg, da. Ja. Hello, Emil. I would like you to... Nei, du deepfake. Du snakker som deg selv. Snakk som deg selv. Ja, men ta bare stemmen min. Nei, det jo det som Ja, han tar ikke språket ditt, nei. Ja. Nei, det indisk. Ja. Så hadde jeg sagt... Oh, Christopher, so sad to hear you in this situation. Are you sure I'm the right person to call? I'm black. I need you to lend me some money. I need to buy... Men so det skummelt for besteforeldregenerasjonen som allerede utsatt for prinsene I Sudan, da. Som skulle ha penger. Som har arvet. Ja. De som allerede har masse kontaktnett med sånn pluss 7, 6, 7 år. Ja, de som allerede har blitt svindlet de enkle metodene. Ja. Tenk de nå. Ja, ja. Det fucka. Men det en greie hvor folk tar da, de kan ta stemmen, de bare ringer, og så har de stemmen til noen du kjenner. Stemmen til noen du kjenner, det hele poenget. Men, og de sender, og da jeg leser saken, det også sms'er og sånne andre ting, og det litt mer sånn konvensjonelle ting da. Men kan du, kan du få mitt telefon, sendes det fra min telefon på en måte? Nei, det tipper jeg det ikke gjør. Det sikkert 000367, og så... 18 siffer til. Faen, folk går jo på sin uansett, så det bare at man har kommet et steg lenger. Man går jo på... Folk gir penger til Visjon Norge også. Ja, det gjør det, altså. Det TV, kristen TV nå. Ja, det altså, den skal ikke betale strømregninger ditt. Ja, det var det siste, oss. Ja. ikke betale strømregninger ditt, så gjør Gud det for deg. Gud betaler regninger, ja. Men jeg så den der, jeg tror Telenor i desember, tror jeg, faktisk sjekker man på det, at de blokka 10.000 svindelforsøk om dagen, eller sånn. Kan det stemme? Det var helt ja, men det vanlige 10.000 om dagen. Ja. Nei, 30.000 om dagen eller noe. Mm. Men nå det 10.000 I timen. Det den saken sto nå om at det sånn der heftig press på det nå. At det virker å være en sånn bølge med sånne... det fordi at svindlerne så desperate? Fordi at alle ser gjennom det? Jeg vet ikke. Det derfor det så stort press nå? Tenk hvis de bare hadde lagt ressursene sine I liksom... Tenk på dette her da. De ringer jo gamle mennesker først og fremst, sant? Og prøve å svindle dem. Men tenk hvis de heller bare hadde ringt dem og blitt venner med dem. Ja. Og gitt dem noen å prate med. Mm. Og arva da. Sikre arven. Litt mer kynisk tilnærming på det hele. Ja. Så med at de tar stemmen til deres avdøde datter. Og så lagd mer energi på en svindel. Det en snillhet I det da. Jeg venter på deg. Men jeg skulle si det at det jo en ting de ringer, men det også sånn sms-ting. Og jeg kan være ærlig, jeg gikk på en smell en gang. Har du det? Det kostet meg ingenting. Men det kan tenkes at jeg har gitt bort passet mitt på jobb, på e-posten. På Nupi? Ja, og vi har jo vært utsatt for angrep fra russiske myndigheter. Så det kanskje ikke så ordentlig at vi... så jeg burde være forsiktig. Vi dere hørte det her først. Jeg driter i... Hvis noen stjeler Twitter-passet mitt, jeg driter I det. Ja, og det var ikke noe... Det ordnet seg det der, ikke sant? Det ordnet seg. Men det som skjer, du får en annen mail, ikke sant? Ja. Og så er det masse som skjer. Det kan være sms, ikke sant? Ja. Vi
hvis det sånn, jeg er fetteren din, og jeg har 700 millioner vi skal dele, da skjønner man det. Men det kan også være mer subtilt, sånn der, på mobilen. Hvis du får en sms, dette leste jeg den samme saken som du tok opp, at ikke sant, du har utestående 370 kroner i regning til skatteetaten eller noe sånt, så trykker du på linken, og så laster du ned et virus ja. Til mobilen din, som, kan, og da, som gjør at noen som en sitter flubot. Et annet sted, en flubot, ja, som får tilgang på mobilen din, det driter jeg i. Jeg har ikke så mye hemmelig, men så er, det ligger jo kortinformasjonen din, de kan ja, dra penger ut av mobilen din. Det ligger jo hele livet ditt. Så det, krever, det er phishing, og det krever at du gjør en sånn der litt dum ting, som de selvfølgelig veldig subtilt klarer å få deg til å gjøre, og så går det på smell da. Ja, men på, du gjorde det på NUPI. Hva, den, hva står det for? Norsk Utenrikspolitisk Institutt. Ja, ikke sant? Ganske stress det å gjøre det på. jeg kan avsløre en ting. Jeg kan avsløre en ting. Det ganske lite statshemmeligheter på min e-post. Jo, men det bruker er... din til å få tilgang til... Ja, men det fant vi har veldig... Den hele kommune ble jo hacket sånn i Norge. De deep, da deepfaker de deg, sant? Ja. Går det til sjefen din, ja. Hei. En hel kommune... Gi meg alle pengene dine. De sender mail til sjefen min fra meg og sier at jeg har videobevis av han som onanerer. Ja. Og PS sånn vi opererer? PS, jeg har nytt kontonummer før over all lønn fra nå til denne kontoen. Jeg skal ha 3 lønnstrinn. Ja, nei, det gikk bra med den der. Men altså, det kan fort skje da. Ja. Det gikk opp for meg nå, fordi jeg ringte og gratulerte igjen på han hadde bursdagen da. Gratulerte med dagen. Ja. Klokka var sånn 6-7 på kvelden, og da sa han, men du har gratulert meg allerede, og jeg har overført deg den pengene du spurte om. Og hva gjør du i Angola?